Fortsatt sommerradio på Radio Prime. Vi skal snakke litt musikk, og vi skal snakke om noe som skjer på Teglhuset i Gamlebyen i kveld. For da er det en lokal konsert som går av stabelen. Ronny Stenersen tilbake i studio nå, Ronny. Du driver og boker ting på Teglhuset fortsatt. Det gjør jeg, vet du. Og i kveld så kommer Alligator X. Og derfor så sitter Stig Mads Andersen her. Velkommen i studio, Stig. Jo, takk for det. Og så har du stemt gitaren din en stund nå. Ja, jeg har det. Hva er det folk får... Tenkte å ta en liten låt. Hva er det folk får høre i kveld da? Nei, i kveld er det... Vi er jo egentlig et femmanns rockerband som øser på med full... med decibelbrøl. Men nå har vi de siste konsertene valgt å strippe det helt ned. Vi kjører duo-formatet. Og kjører mange av de samme låtene pluss noen til i litt nedstrippet stil da. Og for dem som kjenner igjen bandnavnet Alligator X, dere varmet opp for CC Cowboys i fjor. Ja, det var en veldig stor opplevelse rett før Glomma-festivalen, så fikk vi varme opp på svær scene midt i byen, så det var artig. Og som du sier, bandet er egentlig bestående av fem mann, nå er det to, begge fra Fredrikstad. Ja, det stemmer. Det er Jonas Granli i tillegg til meg da, som skal være med nå i kveld. Hvordan er det med nervene foran konserten for hjemmepublikummet? Ja, det merker at det betyr litt mer nå når jeg er på hjemmebane. I tillegg så er jo det konseptet her ganske nytt. Det å stå med fire andre i ryggen, da, det har vi gjort bortimot 100 ganger, for vi har jo holdt på ganske lenge. Så det å ta det nå... Gjøre det på en helt annen måte, så jeg kan si det sånn at jeg sov litt dårligere nå i natt enn jeg vanligvis gjør foran konsertene. Men våken nok til å spille, det blir du i kveld. Absolutt. Ja. Men hva er det dere spiller da? Hva, kan vi sette det i noen sjanger her? Vi har blitt sammenlignet med veldig mye forskjellig. Det var noen som sa i hvert fall når vi kjører trøkk, så er det CC Cowboys møter Iron Maiden. Det blir det ikke i, det blir det ikke i kveld. Ja, mer sånn, ja, det er jo litt mer i vise pop-rock. Nei, jeg synes det er vanskelig. Det var å liksom si nøyaktig hva, men i hvert fall, vi har holdt det en gang tidligere i Sarpsborg, og da var blant annet en av tingene de sa, var at det var veldig moro å høre et rockeband akustisk, da, for det var tydelig at vi... beholdt rockelementene også i det akustiske. Går det på norsk, eller går det på engelsk? Ja, det går på norsk. Og det har du gjort hele veien i bandet, eller? Ja, det har du gjort hele veien. Jeg skriver mesteparten av tekstene, og jeg føler det er enklest og liksom, ja, uttrykke seg på morsmålet. Da. Det er mange som mener det motsatte, tror jeg, som synes engelsk er bedre. Ja, det er jo en del som sier det, men... Nei, jeg synes det blir mer fargerikt og mer personlig, og jeg tenker på norsk, og derfor så skriver jeg på norsk også, for å si det sånn. Nå sitter du med gitaren på fanget. Hva er det du har tenkt å spille nå? Det er en låt som heter Liten dose deg. Grunnen til at jeg velger den er at det er en låt inspirert av Skjærgården i Fredrikstad. I tillegg så er det, vi betalte jo innspillingen selv, og det er denne låta som vi ikke fikk råd til å ha med på plata, så den er faktisk halvveis innspilt da, så, men jeg er fornøyd med den uansett, sånn vi fremfører den live. Sitter foran meg i båten, nervøs og genert. Det merkes at du tenker hardt på neste setning.
Men du kan bare slappe av. Her ute er det ingen krav. Jeg vil ikke ha mer enn du kan gi. Jeg vil bare ha en liten dose deg. Så slapp av, slipp deg løs. Jeg vil bare ha en liten dose, en liten dose deg. Fram mot meg på tofta, stille og forsiktig. Det merkes at du kjenner sjøen gi deg stemning. Men du kan bare slappe av. Her ute er det ingen krav. Jeg vil ikke ha mer enn du kan gi. Jeg vil bare ha en liten dose deg. Så slapp av, slipp deg løs. Jeg vil bare ha en liten dose, en liten dose deg. Jeg vil ikke ha mer enn du kan gi. Jeg vil bare ha. Det er så deilig å ligge langt der ute blant alt. Være sammen her og nå. Jeg vil ikke ha mer enn du kan gi. Jeg vil bare ha en liten dose deg. Så slapp av, slipp deg løs. Jeg vil bare ha en liten dose, en liten dose deg. Jeg vil ikke ha mer enn du kan gi. Jeg vil bare ha. Jeg vil ikke ha mer enn du kan gi. Jeg vil ikke ha mer enn du kan gi. Jeg vil bare ha en liten dose deg. Så slapp av, slipp deg løs. Jeg vil bare ha en liten dose. Liten dose deg. Ja, da, en liten dose deg fra Stig. Og det her er sikkert en av låtene som blir spilt da Alligator X sitter på scenen på Teglhuset i kveld. Veldig nedstrippet og veldig unplugged. Så tilbake til den kjente Radio Prime-musikken. Dette er Chris Rea med On The Beach. Between the eyes of love I call your name. Behind the guarded walls I used to go. Upon a summer wind there's a certain melody. Takes me back to the place that I know. On the beach, on the beach, yeah. The secrets of the summer.